Hei, og velkommen til dette webinaret som vi har kalt Endringer, trender og teknologi i forsikringsbransjen. Mitt navn er Even Birkedal, og det er min glede å lede dere gjennom denne neste halvtimen. Innledningsvis i dette webinaret vil vi se litt på hva som skjer i markedet, og hvilke trender man ser. Og siden dette er vårt webinar, vil vi sveipe innom der vi passer inn i trendene. Vi går så videre til hoveddelen av denne seansen, som er panelet. Vi er så heldige å ha med oss to eksperter med usedvanlig sterk kompetanse innenfor så vel forsikringsbransjen som relatert juss, IT og forretningsutvikling. Så, hvordan holder landskapet på å endre seg? Er kundelojaliteten den samme nå som for 10, 5 eller bare ett år siden? Hvor langt har man kommet i selvbetjentløsninger og automatiserte prosesser? Fører innovasjon og kriser som pandemier og naturkatastrofer til nye områder innenfor forsikring? La oss først ta en titt på de tradisjonelle skadeforsikringsselskapene her i Norge. Denne oversikten fra Finans Norge viser at de fire store har forblitt de samme i 20 år. Men vi ser en klar tendens. Mens de øvrige selskapene tidligere var presset godt under 10% av den totale markedsandelen, har de i de siste årene presset seg opp mot 30%. Vi ser en liten dupp i fjor, men det kan forklares av sammenslåingen av Sparebank 1 forsikring og DNB forsikring til det som nå er fremtiden. Dette er dermed også det eneste av de fire store som har økt i markedsandel de siste 10 årene. Men så vet vi at lønnsomheten derimot har forbedret seg hos de øvrige, der alle har en combined ratio på godt under 90%. Enkelt forklart, altså at det går mer enn 10 kroner i overskudd på hver 100-lapp i innbetalt premie. Internett har gjort det vesentlig enklere for kundene å sammenligne pris og vilkår. Vår måte å handle på er i endring. Skjemaer som tvinger fram strukturering av data har vært et ledd i forenklingen av kjøpsprosessen en god stund nå. Men det kan hevdes at det er den delen som er vanskelig å strukturere, som gjør forsikringskundene mest lønnsomme. De mer individuelt tilpassede dekningene som hittil har krevd mer interaksjon, dokumentasjon og individuelle vurderinger. Altså et menneske. Landskapet består også av andre typer forsikringsselskap. En del, som eierskifteforsikring og marineforsikring, har svært lang historikk. Man kan til og med hevde at hele konseptet startet med marineforsikring. Det er nok heller ikke feil å påstå at nisjen har opplevd større innovative paradigmeskifter de siste årene, enn kanskje noen gang siden moderne forsikringer startet i Benelux-området, Spania og Italia på 1300-tallet. Vi ser også at det kommer nye forsikringsområder. Innovasjon fører til at selskap med helt andre forretningsområder starter som tilbydere, og ikke minst fører til at det kommer helt nye forsikringsobjekter. Så hva sier konsulentselskapene om trenden vi ser nå? Vi har kikket litt på tre av de største. Capgemini har konkludert med at når det er krise, må man tenke nytt. Koronapandemien har ført til at både nysalget og kundelojaliteten har økt vesentlig bare i løpet av en 3 måneders periode i 2020. Selskapene satser på digitalisering for å bedre samhandle med kundene. Umiddelbar respons, behovsbasert forsikring, løsninger som fungerer i kriser og som gir kundene opplevelsen av at man bryr seg. Dessuten en digital brukeropplevelse som gir enkel tilgang til enhver tid, og fra ulike kanaler og plattformer. Capgeminis rapport viser også at kundenes kjøpsvilje av forsikring fra big tech-selskaper har økt drastisk innværende år, grunnet responstiden i kriser. Vil vi se big tech-selskaper komme som massive utfordrere også i forsikringsmarkedet, eller vil forsikringsbransjen klare å fornye seg i tide? Rapporten viser at forsikringsselskapene har ønske om innovasjon, men at eskaleringen av samarbeidet med InsurTech-leverandørene er utfordrende. InsurTech spiller en nøkkelrolle i selskapenes innovasjonsprosess. Deloitte har gitt ut en rapport som for øvrig også er tilgjengelig på deres norske nettsider, der de beskriver 4 trender som definerer forsikringsbransjen i 2020. Rapporten viser at 80% av selskapene selv mener de holder tritt med den teknologiske utviklingen.
Samtidig sier 95% at det vil bli et større behov for analyseverktøy i løpet av bare 3 år. Drøyt halvparten mener at data og cyberreguleringer er de vanskeligste hindrene for den digitale framdriften. Ernst & Young har gjort en ganske artig oppdagelse. De har funnet at 60% av topplederne mener AI vil påvirke bransjen vesentlig innen 3 år, men kun 25% har iverksatt AI-løsninger. La meg gjenta det. 60% mener at AI vil få vesentlig betydning, men bare 25% har et snev av AI iverksatt overhovedet. Videre mener 71% av de spurte at effektiviteten i det operasjonelle vil øke, og 67% mener kundeopplevelsen vil forbedres. Litt over halvparten tror også at AI vil kunne øke den totale omsetningen, og det vil altså si drive litt med nysalg. En feilkilde i undersøkelsene kan selvsagt være forståelsen av begrepene. For hva vil det si å være digital? Og hvor godt har man bevisstgjort seg hva som er automasjon, hva som er kunstig intelligens? Kan det hende at en del ledere tror de holder tritt med den teknologiske utviklingen, fordi de ikke vet hva som faktisk er mulig i dag? Og hvor mye er det egentlig å hente på slike løsninger? For å gi hele svaret på hva AI kan utføre, må vi bruke mye mer tid enn det vi har til rådighet her i dag. Men vi vil vise deg et eksempel på hvordan man kan bruke AI til å forstå friteksten i en e-post, etter å bli trent opp til å forstå menneskeskrevne ord. For deretter å behandle forespørselen ut fra hva slags henvendelse det er, og gjøre de handlingene og beslutningene et menneske vanligvis ville utført. Hold dere fast for en demonstrasjon av helautomatisert skalaoppgjør ved hjelp av kunstig intelligens. Det dere nå vil få se har følgende prosessflyt. Først vil vi få se en kunde som sender en e-post, i dette eksempelet fra Outlook. Det kunne like gjerne vært fra min side eller et annet meldingssystem. Poenget er at det er fritekst, altså slik vi mennesker naturlig skriver. Deretter vil vi se vårt Simplify Studio som mottar e-posten. Alt vi har gjort for å få til det er å gi den tilganger som en vanlig ansatt trenger, i dette tilfellet en e-postadresse. Vi får se hvordan den leser e-posten, identifiserer formålet og henter ut relevant informasjon. Deretter ser vi beslutningsmotoren sette i gang. Der finner vi ut om vi har all informasjon som trengs, sjekker kundens UV, at kunden har dekningen, at regningene er betalt, og så videre. Den gjør det via tilkoblinger mot CRM-systemet gjennom integrasjoner, i dette tilfellet Dynamics og API. Den gjennomfører slik også utbetalingen og logger alt i systemene. Til slutt sender den svar til kunden og bekrefter utbetalingen. Dermed er skadeoppgjøret helautomatisert. Denne videodemoen tar for seg helautomatisert skadeoppgjør av verdisaksforsikring. For anledningen er Dynamics CRM-systemet vi har brukt. Vi starter med å sende kunde skrive en e-post. Her ser vi at kunden, hjernekirurgen Klomsete Carl, har vært så uheldig å miste gifteringen sin på ferie. Han har skrevet at forsikringen er registrert på sin kones polise for 22 000 kroner. Han har skrevet polisenummeret i e-posten. Han trykker på send. Vi går så inn i Simplify Studio, der vi ser at e-posten har kommet inn. Her ser vi hvordan e-postbotten leser e-posten. Den identifiserer at det er en verdisaksforsikring, at det er en skadesak, og finner både beløpet, forsikringsobjektet og polisenummeret. Vi går så videre til aksjonsflyten. Her bestemmer vi sammen med forsikringsselskapet hvordan den digitale medarbeideren skal handle. Her sjekker den ting en vanlig medarbeider blir sjekket, som hvorvidt e-posten har all relevant informasjon, om kunden har betalt regningene sine, om skadeårsaken er dekket i henhold til vilkårene, og så videre. Her kan man legge inn integrasjoner mot de eksisterende IT-systemene, beslutte arkivering, legge til beslutningsparametre, eller at e-posten skal videreformidles eller besvares på bakgrunnen av innholdet. Dashbordet gir full oversikt over hvor godt den digitale medarbeideren presterer.
Den presterer bedre jo flere saker den behandler, fordi man lærer den til å forstå nye intensjoner, objekter og setninger. Man kan enkelt ta utdrag for en bestemt periode. Dashboardet gir også full innsikt i hvor mange mail som er identifisert som skade, nytegning, hvilke skadetyper den som trender, og hvilke handlinger den digitale medarbeideren utfører oftest. Her ser vi at det automatisk opprettes en ny skadesak i Dynamics CRM, CE-posten øverst. Går vi inn på den, ser vi at all relevant informasjon er registrert. Beløpet på 22 000 kroner blir sendt til utbetaling av den digitale medarbeideren, som så sender kunden en e-post. Legg her merke til at egenandelen er fratrukket i henhold til vilkårene. Og slik kan man altså gjennomføre et helautomatisert skadeoppgjør ved hjelp av Simplifys digitale medarbeider. I demo-eksempelet valgte vi verdisaksforsikring for enkelhetens skyld. Man har registrert dokumentasjonen i forkant, og det er ganske få parametre som beslutter hvorvidt kunden får utbetaling eller ikke. Men selv om det kreves flere parametre for kompliserte skadeoppgjør, er det noe vi leverer. Så nå har vi sett et visuelt eksempel på at kunstig intelligens kan behandle et skadeoppgjør. Men bør det trekkes en linje mellom hva en maskin teknisk sett kan gjøre, og hva man fortsatt bør bruke mennesker til? Og i så fall, hvor bør grensa gå? Dette er et av spørsmålene vi stiller til dagens panel. Men først skal vi gi et svar på hva en av landets aktører har klart å hente i verdi ved å implementere AI. Norske ClaimsLink, som er en del av Söderberg & Partners konsernet, er et skadeoppgjørsselskap. De tok i bruk AI levert av Simplify i 2019 og har opplevd en formidabel return on investment. Den digitale medarbeideren håndterer der 100% av alle skriftlige henvendelser. De er nå nær ved å ha økt kapasiteten på kundeservice med hele 60%, på tross av at det fortsatt trengs mennesker til å håndtere muntlige henvendelser. Og med det eksempelet er det naturlig å gå videre til introduksjonen av ekspertpanelet. Min første gjest bærer tittelen Nordic Head of Claims i Söderberg & Partners ClaimsLink. Hun er utdannet advokat med ekstensiv erfaring fra ulike former for forsikring fra et juridisk perspektiv, med bred kompetanse i strategisk ledelse og en mastergrad i digitalisering og innovasjon, har hun dessuten ansvaret for implementeringen av automasjonsprosjekter som minimerer manuelle prosesser. Hun var også en av de aller første til å omfavne Simplifys teknologi om å få en del av æren for at den har blitt videreutviklet dit den er i dag. Velkommen til deg, Mille Harstlund Melby. God morgen. God morgen. Det var ikke noe problem med å få koblet seg på? Nei, nei, det gikk kjempefint. Ja, det er godt å høre. Dere har jo brukt AI til å håndtere innkommende hendelser. Hvordan har hverdagen deres forandret seg fra dere lanserte? Altså, med tanke på, nå var du jo gjennom ROI-en, så jeg vil jo si at vi har jo på veldig kort tid kjent en veldig stor forskjell. Og vi har jo da en onboardet, en ny kollega, en digital kollega, som tar unna en veldig stor del av det som kommer inn på vårt kundesenter. Så hverdagen har jo endret seg veldig for mange her. Det var jo en rar ny kollega som flere måtte vende seg litt til. Nå jobber jeg jo i et kontorlandskap her, hvor det er veldig mange jurister og advokater, og de trenger kanskje enda litt mer tid til å vende seg til nye ting. Så jeg vil si hverdagen er veldig vesentlig forandret. Hva var det som gjorde at dere bestemte dere for å gå den retningen her når dere gjorde det? Altså, vi var jo en veldig heldig situasjon. De av dere som følger markedet vet jo at Protector trakk seg ut av boligselgerforsikring, som er vårt største produkt som vi gjør opp skade på. Så vi skulle onboarde newbies, så vi hadde en vekst fra et år til et annet på 60%. Så vårt mål var å onboarde denne her nye kundemassen uten å øke vårt kundesenter tilsvarende. Ja. Vi har også med oss en ekspert til i panelet, og stikkordet der var vel kanskje Protector. Han har sittet i ledergruppen som salg- og markedsdirektør hos kjente forsikringsselskap som Storebrand og If. Så tok han ferden over til Orkla Media og Tinde som administrerende direktør.
Deretter returnerte han til forsikringsbransjen og ble direktør for salg og marked da Protektor Forsikring var kun et spedbarn. Dette er bare noen av høydepunktene som bør underbygge en eksperterklæring innenfor for forsikring, teknologi og forretningsforståelse. Velkommen til oss, Svein Andreasen. Tusen takk. Har morgenen vært fin for deg også? Veldig fin morgen i Bergen. Ja, det er godt å høre. Du er jo rådgiver for en del av selskapene vi har vært gjennom. Kjenner du igjen noe av det som blir beskrevet av analysene til konsulentselskapene her? Ja, altså det enkle svaret på det er jo ja, at du kjenner det godt igjen. Og hovedkonklusjonen, sånn som jeg ser det, hvis vi koker det ned til bruk av AI da, det er jo at AI vil få innpass i hele verdikjeden, altså fra produktutvikling til UV, til skadebehandling, til skadeoppgjør og til skadebehandling som i ClaimsLink sitt tilfelle. Da. Hvor raske er norske selskaper til å omfavne ny teknologi? Ja, det kan man vel si. Altså, vi kan ta utgangspunkt i at altså, de selskapene og de som sitter og hører på oss nå, de kjenner jo godt til teknologien og hva den teknologien kan gjøre. Men de er ikke veldig raske til å omfatte og implementere teknologien. Og det er jo mange grunner til det, og bransjen kunne med fordel vært mye mer fremoverlent. Det kunne de. Er det forskjell på de tradisjonelle selskapene som har vært en god stund, og de nye som har kommet i de senere 5, 10 eller 15 årene? Igjen, det enkle svaret på det er jo ja. At det er en forskjell mellom utfordrerne og de store konkurrentene. Vi ser jo det på utvikling på markedsandel. Forskjellen er jo egentlig mindre enn du skulle tro. Altså, de små driver forsikring på samme tradisjonelle måte som de gamle. Men forskjellen er jo at det er lettere å snu en robot enn å snu en supertanker, og beslutningsveien er kortere. Da. Så systemene som de benytter er jo forbausende like, med noen hederlige unntak da, som utvikler systemene sine selv. Men det vil være lettere for de små å ta beslutning om å ta i bruk ny teknologi hvis og når den er tilgjengelig. Da. På den andre siden så har jo de store, mer økonomiske muskler da, som gjør at de da kan sette i gang større utviklingsoppdrag. Da. Ja. Hvordan er vi sammenlignet med nabolandene våre, for eksempel Sverige? Det vi ser i Sverige er jo at det er jo en del av de selskapene som har satset mye på automatisering. Så der ligger vi nok litt etter. Ja, tilbake til deg, Mille. Der kom du på igjen. Hvilke juridiske utfordringer har dere møtt i forbindelse med implementeringen? Altså innenfor GDPR, cyberregelverk, databehandling og den slags? Altså, vi måtte gå opp løypa med vår DPO, Data Protection Officer. Det skal jeg være ærlig å si, at det er nok en viss skrekk for altså det som skjer med AI, og som vi er veldig glad for at vår digitale medarbeider heter jo da Sødde. Sødde jobber jo 24-7, ikke sant? Sødde jobber lørdag, søndag, Sødde jobber klokken midnatt, og det i seg selv gir jo en fantastisk kundebehandling, for du får svar med en gang. Men det betyr jo også at en feil kan repliseres ganske kjapt, før du på en måte oppdager at, oi, nå er det et eller annet. Altså, så vi måtte liksom gå opp løypa med DPO, fordi det er nok en sånn viss skrekk for at et AI er vilt farlig, for da kan du liksom la det slippe løs på ordentlige kundedata. Altså jeg vil si vi har jo en avvikslogg som alle sikkert har, og da i den avviksloggen så er det langt færre feil på Søddes hånd enn det er på våre menneskelige kolleger. Og det den aller mest hyppige feil er jo at man sender e-post til feil mottaker.
at jeg kjenner to som heter Even, og da trykker jeg bare send til feil Even. Det gjør ikke Sødde. Sødde gjør ikke feil med å lese dataen i e-posten, såpass vil jeg si. Men det kan oppstå situasjoner som vi ikke, altså en situasjon som vi ikke hadde tenkt på, det burde vi sikkert ha gjort, men vi jobber jo veldig raskt der. Det var jo at vi hadde en motpart som sto som en motpart, altså en advokat som representerte klienter, som også selv hadde en skadesak. Og da er det jo ikke noe å si til at det gikk litt i spinn for Sødde, for der var det liksom hvilken rolle hadde denne personen. Så det var en feil, men det var jo på en måte et hull som vi fikk tettet ganske kjapt. Så vår praktiske erfaring er jo at det er ikke farlig. Altså, mennesket gjør også feil. Nå sitter Sødde og legger inn de fleste fakturer vi mottar på e-post, og det skjer jo, hva jeg vil si, langt sikrere og tryggere enn en person. Å sitte og punche inn et KID-nummer, kan det fort gå litt i ball, mens AI er mer treffsikkert på masse tall og mye informasjon som skal legges inn. Så ja, vi måtte gå opp en liten løype med DPO først, og roe ned han. Og når vi først fikk satt i gang, så tror jeg alle har sett at AI er ikke noe farlig, og at i hvert fall hos oss så gjør AI færre feil enn det mennesker gjør, for mennesker gjør også feil. Ja, man kan kanskje si at man bør kjøre noen runder for å betrygge de som har ansvaret for å sørge for at alt sånt nå er sikkert. Altså, det er jo mitt helt soleklare tips, er at ta med alle stakeholders i det prosjektet. Inviter tidlig DPO inn, sånn at alle som skal være med å treffe avgjørelser er betrygget og er kjent med faktisk hvilke oppgaver utføres og hvordan utføres de, og ikke minst hvor ligger dataen. Altså for oss så var jo det klare innsalget her internt at tenk på Sødde som en vanlig kollega som bruker de samme systemene, samme tilgangene. Det som kan skje når en menneske gjør feil, det kan også skje når Sødde jobber. Men det har gått veldig fint, så vi har jo sluppet de store databruddene. Nå ser jeg at vi også har fått lansert en poll her, som deltakerne kan være med å stemme i. Så for de av dere som ser på, må dere gjerne gå i menyen og bare stemme. Og det spørsmålet, det kommer jo også litt til dere begge her nå. Vi var innom en demo av Simplify Studio, der det ble vist et eksempel på helautomatisk skadeoppgjør av en verdistaksforsikring. Og i dette tilfellet ble jo kravet utbetalt. Men hva med avslag? Er det mulig for den kunstige intelligensen å oppdage at en kunde ikke har betalt forsikringene sine? At kunden drev med ekstremsport da en skade skjedde som ikke var dekket? Eller at reklamasjonsverdien ved et boligsalg var under minstekravet på 5%? I alle disse tilfellene vil en manuell skadebehandler ha avslått kravet, men er det forsvarlig å overlate slike beslutninger til kunstig intelligens? Ja, hvis jeg skal starte, så vil jeg jo si at jo enklere skadeoppgjøret er, desto enklere er det jo å slippe AI løs på oss å ta beslutninger, sykkeltyveri, verdigjenstand, sånn som deres eksempel viste. Vi driver jo mest med ansvarsforsikring her, og det er litt mer komplekst. Så enn så lenge, jeg er ikke i tvil om at AI vil utvikle seg i en rasende fart, og etter hvert så vil man nok slippe til AI mer og mer. For meg så er nok det viktigste det rettssikkerhetsmessige perspektivet, at det må være transparent hvilke algoritmer som ligger under, og hvordan beslutningen er tatt. Hvorfor ble det et avslag? Helt konkret. Og det må jo forsikringsselskapene og bransjen være forberedt på, at vi må kunne vise hva som skjer under panseret. Det tror jeg er helt åpenbart hvis du skal overlate mer av saksbehandlingen til AI. Ja, Svein, har du noe å komme med her? Enkle svar er jo ja. Det vil bli behandlet, og det vil man kunne vil kunne gi avslag. Altså, hvor stor andel er jo litt usikkert. Det kan være at i staten så er det kanskje 10% av sakene som kan behandles, for det vil jo være mange juridiske gråsoner her da. Og det tar
det tar litt tid å trene opp en medarbeider til å kunne gi de avslagene med en god begrunnelse, da. Men helt klart på enkle saker så vil man kunne gjøre det. Da. Ja. Men en annen ting er jo at det tar jo også veldig mange år å trene opp en god skademedarbeider og en god underwriter. Og hvis systemene her innhenter relevant informasjon juridisk eller skaderelatert, så vil et sånt system, de vil kanskje kunne gi startfasen avslag på 10% av sakene, men de vil også kunne gi relevant støtte til da, 90% av tilfellene, da. Så, som gjør at du vil få raskere saksbehandlingstid, og du vil få bedre kvalitet på behandlingen, og du får en raskere opplæring. Altså systemet er med på å lære opp medarbeidere. Hmm. Jeg ser her at av de som har blitt spurt i panelet, så er det foreløpig 35% som er usikre. Og så over halvparten, 65%, de sier foreløpig at man utvetydig ja burde la bør la kunstig intelligens helautomatisere skadeoppgjør. Dette her er jo stort sett folk som jobber i forsikringsbransjen. Er det overraskende, eller er det omtrent i tråd med det du hadde trodd, Svein? Nei, altså kunnskapen om dette her hos forsikringsbransjen er jo høy. Det er bruken som er lav. Så jeg ville jo trodd at det var enda høyere. Jeg skjønner ikke hvorfor de er 35% usikre, jeg. Nei, hva tror du, Mille? Jeg tror altså den største aha-opplevelsen for oss, og det tror jeg jo gjelder ganske mange, jeg har jobbet med skade hele min karriere, skadebehandling, det er nok følelsen vi sitter igjen med, at jo, men akkurat det jeg driver med er veldig spesielt. Der er det for vanskelig, og det er jo helt naturlig. Vi vil jo gjerne forsvare den jobben vi gjør og si at den kan, altså, satt på spissen, den kan bare jeg gjøre. Så jeg tror jo nok at noe av det som dere antagelig eventuelt møtt mest med når dere er ute hos kunder, det er vel at nei, men altså, det vi driver med er helt spesielt, så det er nok ikke mulig for dere å hjelpe oss noe særlig her. Jeg så jo en McKinsey-undersøkelse, og den er jo fra 2018, så jeg er ganske sikker på at den prosenten i dette tilfellet, så hadde McKinsey gjort en stor undersøkelse, hvor de hadde undersøkt hvor mange oppgaver en advokat utfører som kan utføres av AI. Og i 2018 var det 23%, og jeg er ganske sikker på at den prosenten ikke har gått ned. Og det vil jo si at, ikke sant, og her snakker vi både om kunde, selvfølgelig først og fremst kundeopplevelsen. Hvordan får kunden best mulig service, rett og slett. Raskest svar, beste svar, mest like svar, ikke sant? Og der er jeg ganske sikker på at våre kunder etter hvert, de vil jo ikke finne seg i å sitte og måtte vente på et svar som AI kan svare på innen sekunder. Så jeg tror jo en del av forsikringsbransjen, om ikke annet, så blir vi bare nødt til å implementere dette, fordi at kundene våre får en forventning om at men et sånt, nå har jeg sendt inn en skademelding, da forventer jeg å få et skadenummer innen 10 sekunder. Og det får du ikke til hvis du skal ha mennesker som skal sitte og betjene den innkomne posten. Så jeg tror jo bare rett og slett en sånn blanding av at vi må bare, det er litt sånn skrekkblandet fryd da. Vi må gi slipp, og vi må tørre å sette i gang. Men så får vi umiddelbar positiv respons for kunder, og naturlig nok for de som er beslutningstakerne som er med her i dag, så er det jo en fantastisk ROI. Det er vel kanskje den enkleste styrebehandlingen jeg har vært borte i hvert fall. Ja, for det er ganske mye å hente i form av kundetilfredshet på dette her, er det ikke det? Jo, altså jeg tror jo, altså det er jo on demand, ikke sant? Kunder sitter klokken 23.00 på kvelden, har de tid. Det, husk på da DNB startet med at du kunne ringe nettbanken klokken 10 på kvelden. Da var det ekstremt mange som sa, nei men herregud, det er jo ingen som ringer banken sin klokken 10 på kvelden. Ja, det skal jeg love deg det er. Og jeg tror kunder har en forventning nå om at jeg ringer når det passer meg. Og der synes jeg det er kjempeflott. Tidligere, før vi fikk Sødde,
så hadde det jo hopet seg opp kunde-e-post I løpet av helgen. Kunder sendte mye e-post til oss lørdag og søndag, men vi hadde ikke noen som satt på plass og svarte på det. Mens når vi kommer nå, kunde og support, de som og jobber fysisk, holdt jeg på å si, de åpner e-posten, og så har Søda allerede gjort jobben I helgen. Så det tror jeg jo helt sikkert en kjempeforbedring for våre kunder. Kan jeg komme med et eksempel der? Fra banknæringen, hvis det greit for deg, Even. For altså banknæringen har jo egentlig lagt litt I forkant av forsikringsnæringen her og de har I mange år så har de utviklet det de kaller for roboter det egentlig helt automatiserte tjenester egentlig som systemene gjør for I stedet for at en medarbeider gjør det da. Og jeg synes det et godt eksempel Sparbanken Vest som jeg kjenner godt til som har brukt mye tid på å utvikle roboter. Og når de da skjønte at her har vi kompetanse til å gjøre noe nytt, så etablerte de en app-bank som heter Bulder Bank. Og som en helautomatisert bank, som de da lanserte da rett før covid. Og I løpet av covid-perioden så eksploderte jo lånesøknadene inn til de. Rett og slett for at folk satt hjemme som Mille sier, klokken 11, de har tid til det. Og de hadde da muligheten til å sende en søknad og få et svar med en gang. Og det vil også skje I forhold til forsikringsbransjen. Så vidt jeg vet så vel 2/3 av de ansatte, de jobber vel kun med automatisering av prosesser, gjør det ikke det? I Bulder? I hvert fall. Og kanskje mer også. Kanskje 80% også. Har dere opplevelse av at selskapene der ute har bevisstgjort seg hva som forskjellen mellom automatisering av strukturerte data og kunstig intelligens og språkforståelse? Altså, jeg kan jo kun snakke for egen del. Det må jeg bare si nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det mange som Svein refererer til disse automatiserte arbeidsflytene. Vi bruker jo også Microsoft Dynamics, og en automatisert arbeidsflyt jo at hvis du utfører oppgave A I systemet, så skjer B og C og D. Og der kan man jo sende ut automatiserte e-poster, og det gjør vi jo I stor grad. Men denne her AI-elementet, for oss så var jo det hele forskjellen, det var jo det vi gikk ut I markedet og lette etter, fordi vi fortsatt så at vi mottar sinnssykt mye ustrukturert data. Altså en e-post kan bli sendt fra hvem som helst, og den kan inneholde hva som helst. Og det får du ikke noe automatisert arbeidsflyt på, med mindre du legger inn et tolkningselement som klarer å få styr på den dataen, alle de ordene som bare flyter rundt I den e-posten. Så mitt klare svar nei. Jeg tror ikke at det noen bevissthet rundt de ulike forskjellene, og hva du kan hente fra hva. For det jo definitivt plass til både og. Men AI gir det ekstra elementet. Jeg tror ikke det mange som bevisst den forskjellen der. Over til neste spørsmål. Vi har opp gjennom tiden opplevd at kreditkortselskap tilbyr reiseforsikring, at elektronikkjeder tilbyr mobilforsikring, og Tesla vil være forsikringstilbyder nå for sine egne biler. Hvordan vil markedet se ut om 3-5 år? Vil vi komme til å se big tech-bedrifter bli forsikringsselskap, og hvem vil forsvinne, og hvem vil overleve? Det enkle svaret jo igjen ja. Big tech vil etablere seg som forsikringsselskap, som de gjør I de fleste andre bransjer. Forsikring litt mer komplekst, og hvem det som tar risikoen her, da? Det kan være de store forsikringsselskapene som tar den risikoen, eller det kan være en utfordrer. Og så det, hvem håndterer skadeoppgjøret da? De store forsikringsselskapene, eller en utfordrer. Så man må skille litt her sånn på front-end og back-end når det gjelder det spørsmålet der. Forsikring, det et komplekst produkt. Jeg også ganske sikker på at det noe, altså den
Du viste jo innledningsvis, Even, at utfordrende i bransjen, ikke sant? Vi vet alle det har vært veldig vanskelig å etablere seg, fordi det norske markedet har vært så veldig dominert av de få store. Og for en norsk forbruker, det å bytte bank, bytte forsikringsselskap, det å sitte så immer det langt inne. Men jeg tror jo at vi alle blir mer og mer vant til å være overvåket, ikke sant? Vi huker av rett som det er. Ja, ja, du kan gjerne sende meg skreddersydde tilbud etter det jeg googler på nett, for det synes jeg egentlig er litt praktisk hvis jeg er i markedet for en hytte. Flott at jeg får tilsendt relevante annonser. Så jeg tror jo at mindsetet hos forbrukerne er blitt mer ja, ja, det, jeg blir overvåket, de vet hvor jeg er og hva jeg driver med, og jeg sier ja takk til det som jeg selv ønsker. Og der tror jeg forsikring on demand, altså etter hvert så vil forsikringsselskapene måtte innse at Tesla er bedre skodd til å vite hvor Tesla-kunden er, fordi Tesla-kundene har allerede på en måte akseptert å få automatiserte oppdateringer av bilen. De er pålogget, de har en bruker. Og da er skrittet fra å si at oi, Tesla, når jeg kjøper Tesla, så er den allerede forsikret. Og der tror jeg faktisk at kundene gir litt beng i om den sluttforsikringen, da, om risikobæreren er gjensidig, eller om det er et Lloyd-syndikat. For det, jeg tror norske forbrukere er blitt litt mer modne i forhold til at det skal være enkelt for meg. Og så er det ikke så viktig. Altså, norsk skadeoppgjør og norske vilkår, det tror jeg fortsatt vil være avgjørende, men det kan jo løses med captives eller andre ting. Så jeg tror ja, som Svein, at det kommer vi til å se mer og mer. Ja, så tror jeg også at Mille er inne på noe her. Produktene beskriver er jo det som kalles for value added products. Da. At du kjøper en ting, og så vil du da med på kjøpet, så vil du få en forsikring. Altså det være at du kjøper en bil, og så får du forsikringen med på kjøpet, eller du kjøper en reise, og så får du en reiseforsikring med på kjøp. Jeg tror jo at kundene våre kommer til å bli mer og mer bortskjemte, for de forventer egentlig at vi kommer til å ta hånd om dem. De forventer at de blir forsikret når de gjør forskjellige typer kjøp. Og etter hvert som det kommer inn i bransjen, så hvis du ikke da følger med på det, så vil du være ute. Og så tror jeg også det er et vesentlig poeng at de forventer også at ikke de skal være overdekket, ikke sant? Nei, jeg vil bare ha reiseforsikring i det jeg trer inn på flyet, og da vil jeg gjerne ha en SMS som popper opp: oi, vi ser du skal til Granca, vil du ha forsikring mens du er borte på Granca? Ja, det vil jeg gjerne, men jeg vil ikke ha en helårsforsikring lenger, for det føler jeg ikke at jeg trenger. Ikke sant? Så det blir jo den type vurderinger også, at du ikke skal ha overdekket. Så det er en veldig spennende, altså, det kan vi jo starte på hele den der Internet of Things, ikke sant? At de ser når du lander på, går inn på Gardermoen, og da kan du bare trykke på telefonen i forhold til, da slipper du å stille deg i kø på taxfree-en, og så videre og så videre. Så jeg tror jo det er den nye fremtiden, den spennende fremtiden som ligger foran oss. Ja. Skal vi se nå, til dere som ser på, det er nå også mulig å stille spørsmål til panelet hvis det er noen som har lyst til å grave i hodene til våre to eksperter. Er det noe generelt dere har lyst til å si til de som ser dere oppe der ute, og som nå begynner å la denne teknologien synke innover seg, og hvilke muligheter som faktisk finnes der ute? Jeg tror jo på sånn lavpraktisk nivå, så tror jeg jo at man i dag så vil et prosjekt ikke være sånn, og da må vi lage et treårig innledende prosjekt hvor vi skal kartlegge hva det er vi skal oppnå. Så i dag så kjører vi, altså nå, vi har jo med Simplify kjørt liksom prosjektrunder av 1 til 3 måneder, ikke sant? Og det er liksom, så fort går det. Og så fort vil det være mulig å faktisk se en endring, i konkrete endringer i driften. Så jeg har jo erfart at det også har noe å gjøre, altså det har vært veldig positivt for vårt, kallet employer branding,
Altså de ansatte hos oss synes det er litt kult at vi er liksom, at vi har Sødde, ikke sant? Det er mye prat om det. Jeg har jo fått telefoner fra utlandet for liksom, ja, we hear about Sødde. Det synes jeg, det tror jeg de ansatte synes er litt, litt kult. Men det skal også sies at vi hadde jo en positiv inngang til prosjektet. Det var jo ingen av de som var involvert i prosjektet fra vårt kundesenter som sto i fare for å miste jobben. Så det er klart at det er jo et element. Hvordan får du engasjerte medarbeidere hvis de skal sitte og onboarde digitale medarbeidere som medfører at de mister jobben? Så der ligger jo også en litt sånn endringsledelsesperspektiver her som man må være bevisst før man setter i gang. Hvordan skaper engasjement? Dere har vel hatt medarbeidersamtaler også, har jeg hørt? Ja, vi har jo gjort en gimmick ut av å onboarde Sødde som en medarbeider, ikke sant? Altså vi omtaler Sødde som en medarbeider, Sødde har performance-tall, sånn som andre medarbeidere. Vi feirer Sødde når Sødde har lært seg noe nytt og har klart noe nytt. Og det var jo et bevisst strategisk valg fra vår side for å gjøre det som en medarbeider. Det er en prosess som ansatte blir engasjert i, og som de synes er gøy. Så ja da, vi har medarbeidersamtaler med Sødde også. Det er ikke så mye klaging på at ikke Sødde får fri mellom jul og nyttår. Det er jo en fordel. Nei, ja, men det er kanskje ikke festens midtpunkt på julebordet. Mitt råd til forsikringsselskapene er jo, som Mille sier, kom i gang. Ikke la det bli for store prosjekter. Man kan ta tak i type lavthengende frukt, og så kan man etablere for eksempel et task force som jobber med dette her, som lærer seg teknologien som gjør at man kan implementere det etter hvert. For hvis du skal si at nå skal vi implementere AI på 100% av det vi gjør, så vil jo det bli et enormt prosjekt. Men hvis du da sier at, ja, la oss i hvert fall håndtere mail, da, og la Sødde lese mailen vår og finne ut av hva er det som står i mail, og som da ClaimsLink benytter seg av, så er det en helt mye enklere vei til mål. Og man lærer seg, som vil jeg si, de lærer seg hvordan de skal benytte teknologi. Ja. Og med det så fikk Svein siste ordet. Tusen takk for alle som har vært med og delta og som har sett på dette webinaret. Takk til deg også, Millie Haslund Melby. Takk.